Jeg skal analysere sagaen om Olav Tryggvason og legge vekt på sjangertypiske sagatrekk og hva teksten viser om det norrøne samfunnet. Forfatteren av sagaen er Snorre Sturlason, som levde omtrent fra 1178 til 1241. Og han vokste opp på et sted kalt Oddi, hvor han mest sannsynlig fikk kjennskap til den historien han brukte for å skrive sagaene. Sagaen om Olav Tryggvason er en del av Heimskringla, som er en samling av kongesagaer som ble laget for å på en måte sette kongene i et veldig godt lys. Denne strev, eller i hvert fall så antar man at Snorre Sturlason strev teksten rundt 1230. Teksten har blitt en veldig viktig del av den norske nasjonalfølelsen og er viktig for Norges historie. På grunn av den historien og måten den er fremstilt. Jeg skal analysere utdragene som er tatt fra gripteksten, hvor det første utdraget er om Olav Tryggvason som person, hvor han ble fremstilt som en helt og egentlig et overmenneske, og han ble kalt den største idrettsmannen som Norge har sett. Og det fortelles om historier hvor han gjør utrolige bragder og er sterkere enn noen mann. Det andre utdraget handler om Håkon Jarl og trellen hans Kark, hvor Olav Tryggvason er på jakt etter Håkon Jarl, og Håkon Jarl gjemmer seg hos frillen sin, Tora, sammen med Kark. Og Olav utlyser en pris til den som kan bringe han Håkon Jarl. Og i løpet av natta så dreper Kark Håkon Jarl og bringer hodet hans til Olav Tryggvason for å få prisen sin. Men det ender med at Kark blir drept selv. Det tredje utdraget er et slag mellom Olav Tryggvason, Raud og Hjort, som var to stormenn. Som hadde stor makt, og som Olav dermed ville legge under seg, eller kristne. Men ender med at begge to blir drept fordi de ikke vil la seg kristne. Når det gjelder de sjangertypiske trekkene, så er det en ganske typisk saga. Det er kun de sentrale hendelsene som blir nevnt. Alt imellom disse hendelsene, det blir rett og slett hoppet over, eller i hvert fall fortalt om veldig kort. For eksempel etter at Raud har blitt jaget av gårde av Olav, så står det kun at om ferden hans skal vi ikke fortelle annet enn at han seglet hjem til Godøy. Altså skjedde det ikke noe som var verdt å fortelle på den turen, så derfor står det heller ingenting om det. Det blir rett og slett hoppet over. Et annet typisk trekk er at forfatteren, eller fortelleren er veldig objektiv og står utenfor hendelsene og skildrer alt som skjer utenfra. Sånn at tanker og følelser, det blir ikke fortalt. Det må du rett og slett tenke deg til ut ifra hva personene gjør. Og det er også sjelden noen andre enn hovedpersonene som er nevnt. Og de personene er ofte personer med veldig sterke og karakteristiske trekk. Det er også veldig normalt at fortellermåten er veldig nøktern og underdrivende. Sånn at alt som blir fortalt, er liksom veldig fortalt på en veldig kjølig måte. Uansett hvor forferdelig det som blir fortalt er. For eksempel når Olav skal gå etter Erlend, som er sønnen til Hjort, så står det: Olav tok styrvolven og kasta etter mannen, og hogget kom i hovedet til Erlend, sønn til jarlen. Så hausten brotna ratt til hjernen. Der mister jeg Erlend livet sitt. Dette er fortalt veldig rett fram og veldig kjølig ser jeg ut.
Et annet eksempel er når Kark skjærer over strupen til jarlen. Noe som egentlig ikke burde være veldig rett for Kark å gjøre, siden han har han er en trofast trell. Men likevel så fortelles dette om som en veldig kjølig hendelse som bare skjer, og så er det ferdig med det, på en måte. Noe annet som er veldig normalt er frempek i form av drømmer. Fordi at i det norrøne samfunnet så var skjebnen veldig viktig, og man var veldig opptatt av å tyde drømmer. Så et eksempel her er da Håkon Jarl og Kark gjemte seg for Olav Tryggvason, så hadde Kark en drøm der han drømte at han skulle få en gullring rundt halsen av Olav Tryggvason. For imot at han hadde gitt Olav Tryggvason Håkon Jarl. Dette skjer senere, bare at det er ikke en gullring, det er en blodring som Håkon Jarl tidligere har tydet drømmen til å være. Så her viser frampek seg, eller drømmen, å være sann. Det er også veldig vanlig med på en måte veldig treffende replikker, eller smarte replikker, da, som på en måte kanskje kan være litt humoristiske i grusomme sammenhenger. Sånn som for eksempel hvor Olav Tryggvason skal ta Tore Hjort, så sier han til hunden sin, Vige, ta hjorten, som er et slags ordspill, og som egentlig i en grusom sammenheng der hjort blir drept, så bruker han denne humoristiske replikken. Det er noe samfunnet. Kristen i det landet som Olav Tryggvason sto for i hovedsak, kommer veldig tydelig fram i teksten. Kristendom blir mye vektlagt, og spesielt kampen mellom de kristne og de som tviholdt på den norrøne religionen. For eksempel så står det da Hjort er drept, og Olav Tryggvason og mannskapet hans har holdt en gudstjeneste, så står det da de roer inn mot landet igjen. Da de tok til å ro trana, gikk hun inn i fjorden, og de kjente ingen inn mot seg, de som rodde på skipet, og det var et rom etter deg i kjølfaret, der det var langt, men på begge sider sto sjøroket så tjukt at de kunne ikke se fjellet for det. Så her viser det også at Gud var på den side, og at alt gikk rett vei. Til tross for at motparten hadde sterke tropper, så vant de, og Gud gjorde slik at det var veldig lett for de å komme inn i land. Det er også i kampen mot Raud, så symboliserer også kampen mellom kristendommen og den norrøne religionen. For vi ser, eller det blir veldig tydelig framstilt hvor sterke troppene til Raud er, men likevel så taper de, og Olav Tryggvason og de kristne vinner. Også her, fordi de har Gud på sin side. På slutten av utdraget så får Raud mulighet til å velge kristendommen, men han skriker i stedet imot og nekter, og sier stygge ting om Gud og kristendommen. Og derfor ender det med at han dør på en ganske smertefull måte. Altså her så ble han straffet fordi han ikke ville kristne seg. Så det var altså veldig viktig da for Olav Tryggvason å vise at kristendommen var den eneste viktige religionen, og at alle som kjempet imot ble slått veldig hardt ned på. Når det gjelder æreskodeks, så var dette veldig viktig i samfunnet. Både blodhevn og lojalitet og det å høre til et sted og familie, det var veldig, veldig viktig.
Og når, når Kark drar til Olav Tryggvason etter at han har drept herren sin, da, Jarlen, så synes det her veldig tydelig at Olav Tryggvason ikke synes noe om det. Fordi at Kark er jo trell til Håkon Jarl, og når han dreper Håkon Jarl, så er det et svik. Og Olav Tryggvason dreper Kark fordi et sånt svik er veldig ille, da. Det er ikke ærefullt i det hele tatt. Så jeg tror det var derfor Olav Tryggvason drepte Kark. Det er også et veldig avslappet syn på død eller drap. Det er veldig en normal ting, og det blir fortalt om på en veldig kjølig måte, som jeg har forklart før. Og døden er en veldig normal ting, og det er ærefullt å dø på slagmarken. Og å drepe noen er totalt dagligdags. Det her ser vi veldig tydelig, da det fortelles om at Kark drepte sin egen herre, som egentlig burde vært vanskelig for han å gjøre. Det står, Kark ble redd og fælen, og tok en stor kniv av beltet sitt, og stakk han gjennom strupen på jarlen, og skar han ut. Dette ble Håkon Jarls bane. Det fortelles veldig kort om Håkon Jarls død, som jo har vært hovedpersonen i hele utdraget. Likevel så ender livet hans veldig kort og konsist, og ja. Så det var altså ikke en veldig stor greie at han døde. Når det gjelder kjønnsrollen i samfunnet, så vises det at kvinnene har egentlig en ganske sterk posisjon. Fordi, eller i hvert fall gjennom frillen, Tora, på måten hun reagerer da Håkon Jarl trenger seg å gjemme seg, og ideen hun har, og hvordan Håkon Jarl adlyder henne, det viser at hun er en veldig sterk og selvstendig kvinne, som håndterer situasjonen godt. Så dette viser at kvinner ikke er svake i norrøne samfunnet, i forhold til kanskje hva det har vært på andre punkter i historien. Kilder jeg har brukt er bare Grip-teksten, norskboka, hvor jeg brukte et avsnitt hvor det sto litt om Snorre Sturlason, og en side hvor det sto om sjangertrekk i norrøn litteratur, og også selvfølgelig teksten, sågan om Olav Tryggvason.